Hjertelig velkommen til Skjærosendagene som vi arrangerer i uke 40. Da har vi et stort og innholdsrikt program med mange programposter for enhver smak. Det finnes konserter, forfatterforedrag, kino, kunstutstillinger, fotoutstillinger. Og vi håper at du også har lyst til å komme. Og hele uka avrundes med festforestilling der Linda Eide får Skjærosenprisen. Hjertelig velkommen.